Det som givende med å være veileder å følge et prosjekt over tid. Og se hvordan stipendiaten utvikler seg. Og så det veldig hyggelig å veilede stipendiater og bli kjent med dem. God morgen, Sara! Hei, Jokke! Hei, hvor det? Bare bra! Hvordan det i Stockholm? Jo, takk! Det bra! I dag lyser solen. Stipendiaten som jeg veileder, de interesserer seg gjerne for flerspråklighet, så en som mitt fagfelt. Så enten så har de finnet fram til meg, eller så har jeg kanskje hatt en utlysning der vi leter etter stipendiater som har samme faginteresse som meg, som de da søker på. Det mange måter å veilede på, men måten jeg liker å gjøre på, det at stipendiaten sender tekst, jeg leser gjennom og kommenterer, og så sender jeg tilbake kommentarene som stipendiaten kan forberede seg på. Så når vi da har veiledningsteamet, så det faktisk stipendiaten som har regi på veiledningen, og som diskuterer spørsmål som fortsatt finnes. Nå skal vi se. Jeg tenkte ta opp dere kommentarer og det jeg har skrivet nå. Som veileder så man med i alle deler av et stipendiatløp, og målet jo at stipendiaten skal bli mer og mer selvstendig og ta regi på eget prosjekt.